Bygg et instrument heter prosjektet, og jeg i Bergen hos Ole André, og ser på veggen hans her med alt mulig rart av strenge instrumenter av ymse slag. Så hvordan all verden blir det senere ut når du skal bygge noe selv, Ole André? Du skal bygge noe selv, ja. Det kan jo, som sagt, jeg nevnte den panjonen i sted. Ja. Panjonen, det er rett og slett en steikepanne, som vi spåret tre hull i. Og... Panjo, ja. Ja, rett og slett. I motsetning til den. Banjo. Ja. Så det er rett og slett det å finne noe du liker, og så spenne opp en streng på det. Bare du klarer å spenne opp en streng fra... Mm. Og her har også skjedd ting. Ja, det her var et eksempel. Det var eneste jeg hadde her. Jeg har de andre borte i Grieghallen. Men det her er jo en sigarboksgitar, kan man kalle det. Det er jo noe som heter det, men... Det er rett og slett noen gamle... Sigar? Ja, det var en gammel... En knust gitar, ikke sant, som... Ja. Som da fikk et slags etterliv. Den ble liksom bygget inn i denne boksen her, og... Det her er lyd i. Ja. Altså, nå er mikrofonen... Jeg ser, det her er litt sånn... Det her mikrofonen, vet du, har ramlet ut. Så... For det er mikrofonen her, ja. Ja da, det må jo være mikrofon på det her. Som igjen skal inn i de pedaleffektboksene som man skal bygge. Ja, for da plugger man... Da får man lyden, sant, da, fra strengen inn i... Og så ut... Vi kan jo prøve, faktisk. Skal vi gjøre det? Steike meg, altså. Her har vi altså funnet en sitar. Nei, sigargitar. Vi prøver sånn. Det så at det var en ledning som hadde duttet av loddene. Men... Her har vi den, vet du. Jeg føler meg helt sikker på at det kommer til å skje spennende ting i Odda gjennom Skodda fram mot 16. mai. Absolutt, absolutt. Ja. Så da er det bare å melde seg på, følge med og bli en del av dette spennende prosjektet.